Med nyheten italienske kjøttboller får du den gode italienske smaken hjem til ditt eget kjøkken. Ja, ja, ja. Men kan ikke du bare si at god og mager smaker godt og litt sunnere? Vi ser jo at det godt, liksom. God og mager, ja. Veldig god og litt sunnere. God og mager, veldig god, litt sunnere.